folk tåsa att vara väl och illa etna och sin tjänast och då, ja. Og så det til at de tås utfra hvordan vel til møttidje og hver vigångt affær og møttøk av falskjene. Til at jeg vil grunt sjønarhåttene hitje på tingene tannvegen. Jeg vil heller si hvert vært ut kall. Hvert bør god til gjerra. Sars du, her det ønstaklingen som vet det. Andre vita det ikke. Og du kan være byrjan til noe som god vil arbeide vojar, men det blir ikke frukt på en av veien. Noah, du varst, han bygde en ørsk 120 år, og han var en rattfuses boar, prætegeie, og han bjergeie bare 8 salen. Og Jeremia, han prætika her og Jerusalems porstrun i 23 år, hver en bjergeie. Baruk. Varst du om noen annan? Ezekiel var sendur til at avværa og trygglast vi Israels folk. Var det at god råkna vi at det for å kunne bjergast? Nei. God sier vi han at det for ikke kunne bjergast. Det for ikke lust etter noen. Men det skulle ta vita profeter her i veritarra middelen. God kan senda øyn ut av misjonsmarsjene ta i tøyen kommet til hesta og øyn hestar. Men vi leser jo i skriftene til at øyn sover og andre hestar. Ja? Paulus tåsar om at han og Apollos hadde sett nyer og så Apollos vatten, men god gav vøksteren. Men så det kanskje kommet og hava så hesta. Jeg var også om folk som utsendt til høytningaland og hava givet alt sitt liv her, men kom atter og tror ikke en avvøkster. Åtte det så sjafæra, var det flopp for tøy? Så det er øyelig blindt og bort å sige så. Og at det har jo folk sige. Og det vil jeg skjøte det etter mer, lykka som, nu har du strøst ved her, og hva har du å vise fire der, altså, med vår, altså? Jeg kan bare si at jeg har gjørst det som god ber meg gjøre. Fra början har vi gjørst det, og fortsett i enn vi tog. Fortsett i enn vi tog. Jeg vet hva det fikk gjøre. Jeg tog King James og gjør det mot folk. Og så prætika og avværa, og hva præter ikke? Jo, jeg avværi og avminne folk om jeg vil liva dømen og nær, vent i var det var for sånt. Øysene til navn kristne, til som kallar det kristen, men stola drapi av avfødden bøtten og stola reivara signan og annan tremanskap. Vant at det kunne slappe et lemma alls? Sluka frukter. Hva sier du om sluka frukter? Dette fruktene av noe spattene? William Tyndale, han tøtte Nya testamentet til grekst fra Textus og Septus. Han brukte 11-12 år på at han måtte flytja til mainlandet i Europa og fjalla seg her, og han var utleien og ettersøktor og kregveise og i loften her og der, oppe i Tyskland og i Belgia og i Holland og i 20 år og tøtte Nya testamentet. Så ble det prenta og smugla inn i Bretland og i kveitetunnen, og så sier man saman at det her. Men det var ikke vekking på denne veien. Han sa ikke mer han levde. Han ikke størveis, utan til
at folk som han vittnar fyrir og prætkar fyrir her og der ut av gøtene så blir frelst, fengavøren og åndora. Det kan jeg også noe så. Folk som jeg har snakket vi bygge fyrir og på tveimanns hånd så sånn oppsøkende åren blir frelst. Men det er ikke rævlig høgt tal. Men det er så det. Det er så det som jeg har strøst vi. Og være gynge til kvørst hus og i landet noen halva ærefer. Først vi tar med Nødja Testamenton, og så øyner heilære Bibel, og så nå atter vi flere hundra Bibelen, avkjeipes. Altså, hva gjørs du med vår? Hva gjørs du med vår? Hva gjørs du med vår? Jeg gjør det som Gud kallar meg og ber meg å gjøre. Mer kan ikke. Hva heldig du tar i Ezekiel om søyer fører fra og skulder framfor Gud? Hva heldig Gud sier vi igjen? Vannst du ongan? Ongan frukter av den arbeidet? Hva kunne Ezekiel sige? Du bast meg avvære og et hersvøyre folk, som du sier, ikke for å lort etter meg. Det har vi gjort. Jeg gakk inn, du trygg vi gav tjenere. Han var en trygg for gav tjenere, han er gjort det som Gud ber gjøre. Hvor lærte ikke helt å spille gitar og trene denne 20 sanger og helt sånn møter, du varst, og bjauar bare alle møvelen rør der, og en ellebit av nærer ver, og bjauar falskje pinson og falslæreren, alle møvelen inn at alla, og trallar altså til, og bi for anker, bi for her, sånn sort, og kallar det vetjing. Ha? Hvor gjør du ikke bare det? Det er god ikke kallar meg å gjøre. Jeg har vært parster av slukken og se på slukt. Jeg så ånga frukt her helter. Ånga viverande værande ekta frukt av nokkens leie. Endalesa falslæro og stinkande kjøtt. Jeg skal ikke si at det er ein eller tvei blir frelst som Arne Jinko. Det skal jeg ikke si. Men det har vi også oppleva. Det er bare det samme. Og be for folk ikke alltid finnes av leie vi tog. Hvis det blir grøtt. Lett det så blir grøtt. Lett det prekvast at det blir grøtt. Annars er det bare sirkus. Annars er det bare til at hette det som man vil heva. Det hette det som man vil sutja. Hette det som jeg vil heva. Og så vil gjøre det. Nei, gjer det som Gud hever beid til å gjøre. Jeg vet om folk som blev sendt til Kina og bo her, før her til at det var 3 år gammel, og flott hjemme, og i trusjonen til at det hadde vært her 40 år, og hadde anka frukt seg, men så heldig det til når det gav opp, men så taler jeg god til tørre, for atter, du arbeider ikke livet. Mot arbeidet, ja, det har du et arbeid. Hva gjør det deg? Det er velto, det er så av. Det er velto, det er så av. Frukten var ikke kommet enn. Frukten tøyen var kanskje ikke kommet enn. Ja, hvordan vi farger det? Det har vært vetjinger, men det er ikke vetjing nær som helst. Du vet vel det? Det er også de andalige støvene i landet og middelen falskje, og også hver og i prosessen vi er, og lukket som hever innhestingen veri, eller er det innhestingar tøy og i middelen falskje? Det er så spurningeren. Eller er falskje bare totalt
kjøttligt og falskt, og søker sensasjon og så videre. Hatt det som jeg ser på. Og jeg er slett ikke interessert av det underhalda tryggvande folk som bare vil søke sensasjon, søke omkring dette, søke omkring ristas, omkring flenna og slukt vatl. Det er slett ikke interessert av det. Jeg har sett det, og fikk spurtjande vann for det. Nei, så jeg vil hava det ekta, er simpelthen bare interessert av at gjøre det som god til vi med gjøre. Her er Guds nærvær, her er Guds signing, og her, og sørste enda verur en urkoma. Det verur et resultat. Om det er nu, om jeg sørste det, så er det Moses tryggleist vi alt dette tversinda falski ut i øyemørsen, men han slapp ikke inn i landet. Joshua slapp inn, og slapp å føre falski inn, og slapp å sutja landet. Moses slapp ikke inn. Så det er det. Paulus sier så, Apollos vatte, god gav vøksteren. Jeremia bjarga i øynene. Ezekiel, hans kallvær, trygglast vi folk som ikke får det, lort etter honom. Men han gjør det allikevel. Varst du kvoi? Tog jeg god dømer ikke nekka utan han fyrst til avvær. Han vil avvære til det sørsta. Han vil avvære til det sørsta, og så tog sier han, de skulle ta vite at profeter har funnits tåra mittlun. Men de får ikke lurta, og de lurta ikke. Og han sier også det at sommer av bøtten faktisk kommer framfyrir det, og vil jeg bare høyra, liksom, kom lett å kunne fære atter, og høyra om hva Guds mævren sier. Og så lurta av det her, men de lurta av bare, ikke vi hjertan, og det var bare som øyn som fyrir lurta, høyra en sang, du vet, og høyra dette her, og høyra dette. Jeg var 2006, 2008, nok snakk vi klappar rundt oss, karismatikeren, og Kotlafyr, og Havn, og Skåpon, og Skalabotten, og Klaksvik, og alt det her. Og så var det vikskiftsmøter, og det var bare sang, altså, harmoniken her, en rettja harmonikon, og damer stod her, sung og fire, nasta sang, og man kom bare hjem til sang for i øyren. Man har bare hørt sang, og i 2 timer. Og at han har slukk vikskiftsmøter, var de andelig oppbygdur, jeg var utkortur, jeg var ikke styrstur. Jeg var kanskje oppgeilavur og begeistravur og alt det her, men jeg var ikke styrst, det var ikke substanser ut i. Det var ikke nekka som væra i alle næste vikene, eller til møte næste måned. Så har vi også sett at det blir vel til å fære djupt inn i Guds år, festast av Guds år, eta kjøpet av Guds år, og møtast øyne for mannen, og heva det funnt. Være sterskur og sunnur og velfyre. Og sterskur i hjertan, sterskur i trønne. Etablera vår, tryggur, fastur, klarer til oppvars godt versk, fullbyggvinn, full møtavur, og så videre. Ongin sangur, ongin harmonika, ongin gittare, ongin glimps, ongin tvatl. Ikke en eia. Guds år og bøn. Men det er tøymman ikke. Det er substanseren. Det er breie. Det er breie. Og det er vi at dette brei og ordentlig mat vi vitaminen at du verer styrstur, du verer mataver og sterskur, drekka mjölk, ordentlig mjölka, og ordentlig kjøtt.
Gjøt i Guds ord. Men som oi ötlunus her, så har vi opplevet det, og opplevet det vi kvarst, ankodunna, særlig hvis vi blir jonta, god klart legget og amu tala til mun, for å bli for hæsson. Og så det sånn at jeg kan gå kåre det framar, etla, for snakka vi hantan. Og så kan det gå kåre det framar, men det fyrir ikke sted. Så tar det god. Og ta færre, og legge hender av og bygge for, eller tåse vi nekran, så det stedfest at det er gode. Og det som man bygger om, det hender. Ikke tog man søkte sensasjon, men tog man Guds tjenere, eller vil være til, søker det være til. Altså, som holdt, vi ødlun, altså ødlur patchen, men til man, om man ser ting hente, eller ikke. Til anker til man sånn mektig ting hente, man kan sånn sjøvner, drømmer, høyre røtter og alt det her, og være løtter og sånn godgjør det mektige ting her. Men så kanskje tagna det, og kanskje det tøgnig ut og er det tvei. Og du heldig det ravruskande gale. Men hva gjør du? Jeg tror bare trofast og i tusen du vorst, at du øyer å gjøre, du fortsetter. Du fortsetter. Og i tog som du hørte fra god at han sier, hette det som du skal gjøre. Enden av tog en, som du sier, veletna tjeneste. Det er fullviser, og det vil jeg gjøre der at suttje og skilja, og få der fyrirtunn i andelig eio, at livet av tannhått, at gjøre det som god bedre gjøre. Det at halda sangmøter og ditten datten, hva det størlig i hvis du, så tid om det, gjør det så det. Tralle alt suntere saman. Omkring det harst, 5 harmonikar træt. Og det er ikke 20 sanger træt. Og det er sånn ikke 20 sanger, så hvor ikke bare tutsi og træt. Det er det.